maintenant à normal, normal là, for nye mennesker i Norge. Vi har problem med klima, kultur, språk og religion, og diskriminering mellom gutter og jenter. Norsk lærere har også problemer. Vi får se. Månes er dessverre syk i dag, så jeg er vikar. Månes sa at dere har noen lekser. Kan dere gi leksene til meg? Ingen lekser. Jo! Fikk dere ikke beskjed? Det var trist. Ja, ja. Jeg får si til Månes. Men jeg har hørt at vi får en ny elev da. Ja. Kom inn!
Mistet buss. Da må du gå litt før, da. Neste gang. Ja, da skal vi lese litt. Ja, nei, vi har jo ny elev. Kan du fortelle litt om deg selv til den nye eleven? Hei, jeg heter Jennifer. Jeg kommer fra Kutta. Det er urettferdig at han ikke var bare de andre. Han hilste ikke på deg heller. Ikke meg heller. Så urettferdig. Ja, det er urettferdig. Men det går nok bedre senere. Han hilser nok på oss også. Ja. Daniela, kan du begynne å lese? Ja. En dag, Rashid gikk jeg... Hæ? Ja! Rashid! Så, Rashid? Det er ikke noe klar, da. Sitt ned. Ikke Rashid. Nei, jeg er ikke da. Hei, du er ikke da. Bare sånn da. Jeg vet ikke, men jeg vil ikke ha sett sjukken. Side 60. Ja. Daniela har gifta seg.